Velkommen til en ny utgave med videosjakk her på sjakkhuset.no. Mitt navn er Torstein Bae, jeg er internasjonal mester. Tema for dagens spalte er Morragambiten i siciliansk forsvar, og vi går rett på sak. E4 C5, trekkene som kjennetegner siciliansk, og nå er det vanligste å fortsette med springeren ut, springer F3, etterpå D4. Men i Morragambiten, som vi skal se på i dag, så gjør hvit i stedet for D4 straks. Og poenget er at etter C slår D4, så er det ikke noe spesielt lurt for hvit nå å slå bonden med dronninga. Da kommer springer C6, vinner tid til utvikling, får ut springeren med tempo på dronningen. Dronningen må flytte, svart får ut ny offiser. Ville være et dårlig åpningsspill av hvit. Men hvits idé er i stedet for å fortsette med C3. Og dette er da et offer. Gambit, Morragambiten er dette. Og gambit betyr jo at man offrer noe, og gjerne en bonde. Det hvit prøver på er å få slått tilbake i stedet for med bonden. Denne oppstillingen med to bønder i midten er idealoppstillingen i alle åpninger, det man prøver på alltid å få til med hvit. Men nå var det jo svart sin tur, og svart slår bonden, og hvit slår igjen. Nå er det som hvit har fått til, er at han har fått brikkene raskt ut, har fått åpnet opp for begge løperne, har springeren ute, og har angrepssjanser nå. Og som i mange gambitter så handler det ofte om dette punktet her, F7-punktet, det eneste punktet som bare er forsvart av kongen. Vi skal se også i dette partiet at det skjer ting på F7. Svart fortsatte med springer C6 og springer F3. Nå er det ikke så fristende for svart å flytte ut springeren straks, for da kan hvit gå på her. Plagsom trekk, så svart gjorde først D6. Og hvit fortsatte med løper C4. Nå er det flere tabbemuligheter i denne åpningen, og en tabbe som har skjedd i Morragambit veldig mange ganger, det er at svart flytter løperen sånn, får til en binding her, men hvit slår her, kongen slår, og sjakk. Og etterpå vinner den, og vi tar en vunnet stilling. Det gjorde ikke svart her, for dette var et parti på høyt nivå, fra det tsjekkiske lagmesterskapet i fjor. To spillere med rundt 2000 i rating, altså mesterspiller etter norske standarder. Svart gjorde i stedet for springer F6. Men nå nølte ikke hvit. Og det er jo viktig i gambitter at man ikke nøler, men benytter sjansene til angrep, og gikk straks på med E5. Og det er jo litt overraskende trekk, for det er jo to svarte brikker som kan slå den, bare en hvit som passer på, så det er altså et nytt offer. Og ett poeng ser vi i denne varianten, hvis han slår med springeren. Og nå ser du kanskje hva som skjer, et punkt vi var inne på så vidt tidligere, nemlig løper slår F7, og kongen må slå løperen, og hvit vinner dronningen. Også noe som har skjedd i Morragambit mange ganger, noe man kan få sjansen til hvis man spiller Morragambit som hvit. Så etter E5 spilte svart i stedet for bedre trekk. D slår E5, dronning slår D8. Nå er det mulig å slå med springeren, men da har hvit veldig godt spill etter springer B5, som truer gaffel på C7. Svart gjorde i stedet for konger slår D8. Det er litt overraskende kanskje at man i en gambit bytter dronninger så tidlig. En del vil sikkert tenke at når man skal angripe, da burde man vel ikke bytte dronninger. Og det er jo noe i det, men fullt mulig å angripe også uten dronninger. Masse brikker igjen her man kan angripe med. Og hvit gjorde godt trekk. I stedet for å slå bonden med løperen, så spilte han springer G5. Vil mye heller slå med springeren og få til en gaffel. Og svart gjorde egentlig et litt lurt trekk. Springer A5. Håper da å lokke hvit til å slå her med gaffel.
Og hvit vinner tårnet, men etterpå så vil svart først slå ut denne løperen, og deretter blir det veldig vanskelig for hvit å få den springeren i spill igjen. Kan faktisk hende at hvit, at det er svart som ender opp med den beste stillingen. Men hvit gjorde bedre trekk etter springer A5, slo med løperen på F7, og svart gikk på med H6, springer E6 sjakk, og ble byttet på E6. Fortsatt ligger jo svart bra an materielt, men svarts konge er fanget i midten, kan vi nesten si. Står veldig dårlig til i midten, og problemer her med utviklingen, særlig løperen på F8, veldig vanskelig å få i spill. Svart gikk med springeren til E8, prøver å blokkere her, og hvit fortsatte med et bra trekk, løper E3. Altid når man angriper må man huske at det viktigste, det aller viktigste, er å få alle brikkene med i spill. Springer D6 og lang rokade. Få kongen til siden og tårnet i spill samtidig. Og svart flyttet springeren tilbake. Og hvit nølte nå ikke noe særlig heller. Flyttet springeren opp, utnytter denne bindingen, og svart ble kanskje litt nervøs for at det skulle skje ting her oppe, også kanskje litt farlig hvis hvit får lov til å gjøre løperen til C5, så han gjorde B6, og hvit fortsatte med tårn D2, legger opp til en tårndobling. Nå hadde nok svart lyst til å gjøre A6 for å få bort springeren, men da kom jo løper slår B6 sjakk, så først gikk han med tårnet her, for å passe på den. Konge C1. Og nå A6. Ser ut til at hvit må flytte springeren unna, eller kanskje bytte her. Vil være veldig fordelaktig bytte for svart, som får rettet ut sin bondestilling. Men hvit gjorde langt sterkere trekk. Tårn C1. Hvis nå den slår sånn, så svarer hvit må slå hesten på C6. Og truer etterpå her, og det er en veldig, veldig god stilling for hvit. Likevel var nok det å foretrekke fremfor det svart gjorde. Svart flytta springeren ut til A5, men overså nok da et viktig poeng, nemlig løper slår B6. En kombinasjon, ofte en liten kombinasjon som avgjør det hele til slutt. Og du ser nok hva som er poenget. Hvis tårnet slår den, så er springeren bundet, og tårn C8 er faktisk sjakkmatt. I stedet for, etter at hvit slo der, så flyttet svart kongen. Konge E8, springer C7. Kongen gikk tilbake, og springer slår A6 sjakk. Fortsatt det samme da, hvis den slår den, så er det matt, og nå truer jo hvit også å vinne tårnet. Og svart fant ut at nok var nok, og ga opp partiet. En knusende seier der for hvit i Moragambiten. Og jeg tror nok de som velger å prøve Moragambiten vil helt sikkert høste suksess med det. Så lykke til, og takk for denne gangen.